TFO, det står for tildeling i forhåndsdefinerte områder. Det er en tildelingsrunde som går hvert år, og der får oljeselskapene en mulighet til å søke på areal i nærheten av etablert infrastruktur. Og disse rundene de arrangeres da av Olje- og energidepartementet, og så er det Oljedirektoratet som står for evalueringen av søknadene. TFO-prosessen den tar omtrent et halvt år for Oljedirektoratet, og den starter da med innlevering av søknadene som skjer i begynnelsen av september, og så jobber vi veldig hardt med den fram til midten av januar. Da blir de nye lisensene annonsert av olje- og energiministeren på Sandefjord-konferansen. Det er veldig mange i Oljedirektoratet som er involvert med arbeidet med å vurdere disse søknadene. Og det er hovedsakelig geologer og geofysikere, men det er også økonomer og jurister som er med på dette.